I dette tipset skal du få se hvordan du sikrer kamera og mikrofon under Teams-møter. Nå kan du nemlig helt automatisk slå av mikrofon eller kamera dersom du går vekk fra skjermen under møtet. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du med noen få enkle klikk automatisk kan sikre mikrofon eller kamera dersom du går vekk fra skjermen under Teams-møtet ditt. Ja, kanskje du skal på do, eller du får et viktig samtale på mobilen under møtet. Ja, da er det kjekt at ikke du filmer eller at mikrofonen er på, slik at du deler dette med resten av møtedeltakerne. Dette fungerer ved at skjermen låses på grunn av inaktivitet mens du er i møtet. Da deaktiveres automatisk kamera, mikrofon eller skjermdeling. Som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams-klienten din slik som dette. Pass på at du har en oppdatert versjon av Teams. Men før vi setter i gang med å sikre Teams, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan starte med å klikke her på de 3 prikkene som du finner øverst til høyre i Teams-klienten din. Deretter velger du innstillinger her på menyen etterpå. Inne på innstillingene klikker du på personvern som du finner cirka midt i menyen på venstre side. Her scroller du ned på siden, ja, bare fortsett å scrolle ned til du finner dette valget. Slå av kamera og mikrofon når skjermen låses. Ja, nå er du nesten klar. Nå gjenstår det bare for deg å aktivere denne slik som dette, så er du sikret under Teams-møtet ditt. Stilig, ikke sant? Husk at du må først avslutte Teams fra hurtigmenyen slik som dette, og deretter starte Teams igjen for at innstillingene skal aktiveres. Ja, det går kjapt. Klikk først på den lille pilen på hurtigmenyen til høyre, og deretter høyreklikker du på Teams-ikonet og velger avslutt Teams. Nå gjenstår det bare å starte Teams igjen, så er du klar. Gå inn i møtet ditt med kamera og mikrofon sikret. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.